去。不，妈妈。有。我看 ，Selina， 我看。我拿个饼干吃啦。Läskigt. Ja, det är heimelaget. Dette er heimelaget, ja. Oppskrift. Det er oppskrift ifra oldebonga på Bryve. Ja. Ja. Ja, flott. Ja, flott syltefisk. Hva tror du at det smaker? Ja, det er sikkert. Dette her er altså siste utpost. Ja. Her er gamle veien som var da jeg tida gikk på skole. Ja. I 30 år, og stabbesteinene står her, og det er akkurat samme vei bana. Og da var det hest. Transporten gikk med hest. Nå er hesten vekk, nå er det bil, så var det ikke like smalt. Gatt en hest og ned til fjorden igjen. I 6 år dag. Okay. Stå for etter at folk sender den. Gratulerer med dagen. Ja, tusen takk skal du ha. Det var veldig kjekt at du kunne komme og være med. Ja, vi var glad for at vi kunne komme. Og så hele familien nå, vet du. Ja. Skikkelig flott. Takk skal du ha. Ja, det er så gøy. Ja, det var noe kjekt. Ha noe litt hørse da, det var veldig gøy. Hun ser ut som Ronny Berrett. Ja. Ja. Gratulerar med dagen, gratulerar med dagen, gratulerar med dagen. Vet ikke hva det heter. Ja. Da vi hadde så lite sauer.
Han har inga turistbåtar när han kommer nu, så han har varit flott. Ser du kanske den här då? Åh! Har du sett? Få ner bilder av det här. Ja. Det är med dere da. Hvor fine det var. Ja. Var det fint nå da? Er det da? Kom da. Kom da. Hva det er det da? Ja, kom. Og kom da. Det är det. Ja, det är fina djur. Så är jag som en björn. Det är ungdjur, tror jag. Kvige, som vi kallar det. Och det är ett kalv till hösten, så. Ja. Kom då. Kom då. Oj, ja. Vet du, det er så nær jeg kan opp. Det var en stund jeg plantet 20.000 for året. Jeg høgg her i fjor, og da stod det en masse med gamle bjørk og hegger her. Ja, der, den som var noe tenkt å høgge vekk. Men den som står der nede, den står den lave vide der. Denne stedet der, sier jeg var guttunge. Der var en innhegning der, så jeg kalte det for kalvehagen, så da hadde jeg kalvene. Du vet du, i denne garen her, jeg har sett opp all garen her og hjertet inn en 20-25 mål her, så innebært at det bare til beite. Så det var mye, men det har jeg banket ned i alle disse pålene ut i hjørnet her. Så går det opp at det var et utskjeften jeg i 71. Da jeg fikk utskjeft utmarsja. Så har vi sett opp den nye garen her oppe nå. For at de skulle og ikke skulle reise på viddere, sånn. Men det er fint å ha litt dyr igjen. Så ble det ikke helt lent. Så sluttet vi med sau i fjor, vet du. Så. Jeg husker jeg hørte det. Du har sluttet med sau. Du har sendt sau på Åsebøen. Ja, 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 du vet at det er... Selv det er til liv, det alle sa den der. Så har vi avtalen om at vi skal få kjøpe hatt igjen, hvis vi begynner med sau igjen. Så du behelder beite på fjellene, det er noe det som er nødvendig, vet du. At den ikke får det på vidder hvis den skal begynne med noe igjen. Får du se hva de finner på, de som skal styre med det. Nei, du får få det hytte tungt der. Ja, det hadde vært veldig flott. Dele med Øyvind, tenker jeg. Låne hans av og til. Ja, du bør med det nå. Det var et godt utradet at det ble helt igjen etter det som vi fikk et hus her. Det er jo enda noe av det mye folk om sommeren. Og så har de bygd et redskapshus da. Akkurat det at vi har... Jeg ser siloene, det var ikke siloene. Ok. Er du klar? Ja. Jeg ser åsene der ute. Og oppe i fjellet der, halvvekst oppe på toppen der, der er en støyl. Og der hadde de, der som mor var ifra på Hjelmesetet, der de kom på støylen der oppe. Da rodde de over fjorden med kynja og alt ihop, og siden om sommeren så rodde de over fjorden opp og hentet melk og gikk tilbake. Og kom tilbake til Hjelmesetet da, til det hine skulle begynne arbeidet. Så det var utrolig hva de fant på. De hadde ikke noe heimbeite der ute, men de hadde vel slutt, for de hadde støyler inn på demma innenfor her. Men det var altså brukt, og samles her borte i Hengebygda. Der var folk på vereie som hadde kynger der borte om sommeren, på andre siden av fjorden. Så de måtte ro deg over fjorden, og det var jo tungvint. Men sånn var det bare. De måtte ha mat til krøtter da. Hvor tid var det de bodde på denne fjellgaren der borte? Hva tid var det liksom det?
Ja, nei, da bor jo folk enda da. Det er to søsken som bor borte. Og der borte var jo stor industri der, med sånn stampegreier. Det var vadmålsvever og ulltepp og sånne ting, og det skulle stampe, så det var mjukt og fint. I alle fall vadmålen. Og det hadde de stampe der borte, så ja, hele Nordfjord reiste jo opp og der og fikk ordnet disse veverne sine. Det drev de med lange tid. Og under krigen, da levde noen mor i beste velgående der. Og så kom det i elv. Når de brukte kvenja, så tog de fram vatten som renner ned fjellet. Da. Tog de ut der, for det tar de ut nå, for nå er det ikke nok som renner ned. For dette det renner ut og så ned om huset. Og da sier mor det, hun så vattnet igjen for huset der, at jeg nå melder deg på Åse kvenjene, sa hun. Oppsett om samme sommer. Du vet at vi fikk opp murene etter her, så hadde de hus da. Huset vet du, det var bare sette inn bord og stoler og kveit opp når de fikk opp skorsteinen. Men det var noe til stu. Her var gamle nesten venner. Her har jeg jo et lite vattenbenk her. Her har vi lyse massevis. Her har du selskapsbildet når du skal på do. Hæ? Sånn, her kan du bare gå inn og se. Her er sånn som det har vært siden 1890. Nei, det er ikke sant. For utedoen den var på øste siden til Lada før. Så dette var bygd senere. Men det er nå før midt i. Så her har vi det fint. Så kan man åpne opp. Her, der er doen. Og så det er do 1, og så er det do 2, da er det litt større. Det var liksom hvor brei ræva det var, vet du det? Så jeg bønner det dette her. Da er det to plasser. Ja. Ja, sånn er det. Fine bilder på det. Fine bilder på veggen. Ja. Ok. Ja, du vet, når, det var så modern dette her, at når vi hadde fått inn i do, vet du, vannklosett og greier, og broren hans far var hjemme, da har vi satt før, sa han. Så han hadde buttet nede, hele tiden. Så her slipper vi jo å ordne med å reparere sager forskjellig, og så har vi noe litt utstyrte sprøyting og sånt. Så er vi ferdig med filmingen. Sånn. Tusen takk. Ja. Nei, det er litt mølle. Det er litt mølle, ikke? Men grua er det nå. Den gamle noe i kjelleren. Men her er det greit å styre seg her. Her er grua inne der, med litt styr å ta ifra alt igjen. Ja. Men her er... Ja, vi kunne ta ifra, så vi fikk filmen. Men det må vi ikke mye på igjen. Her er den gamle steiket heller, steiket flapper på. Og så ser vi noen kroker som sånn, henger der. Det er skjæringa, heter det. Disse hengde kjelen etter. Så der er plass til to kjeler. Her står den ene kjelen oppe henne. Disse to kjelene henger jamsides der når de brygget før i dag. Og da har de 150 liter. 150 liter kokte de opp i gangen. Og så har vi tørket heller på hennes sida. Så her er et ilegg her, så vi ikke ser det stå bak her. Og der var jeg tørket heller, så vannmestanket var. Og der tørket det kønn. Der skulle måle kjølet. Sånn. Ikke skalt under krigen, men denne her, den var skøtten inn i gjeddene.
Och så här är det några hön här, och den var sista skaut. Och det är så här. Den här. Det är sista butchen den skauten in på. Det är vi på Anders Vänjen, den här. Det hann jag här. Det var en femgrönar. Så detta kunde vara mer synliga häckor på verandan, och det gjorde till att han var så kvitt. Så den... Det är lite intressant att ha det, hon gamla. Du kan vänta. Ja. Här är gamla huvudbänken under bösten din. Den här har vi inte varit på. Och här är en sån gammal smie med... Gud vad som den här, den var gammal, den här. Ja, den här är flera hundra år. Den stod i smien fram i gamla tunna. Men det har säkert varit brukt i källaren, för här var lök på. Här var lök på och här var nog allslas ut i den. Så här var lök på, den här är flera hundra år. Det har lurt på att vara hemlaga. Den ska du sticka. För det ser nästan sån ut att hon är hemlagad. Nu tar jag ska ta det ut i det här redskapshuset där ute. Det är gamla städet stod i smierna. Så det där jag hade tänkt att jag skulle placera en annan plats där jag kunde få sätta upp igen. För det, när jag byggde redskapshus, då måste vi ta ner den gamla smia. Den var nog så väldigt dålig att det blev. Men det var nog så väldigt gammalt. Tre verste. Och då tog jag var på det. Detta hade nog... Det är bara rejst på museum med det. Så jag tog det ut att igen. Jag hade tidigare och rejst med det. Lammar och andra fick gå in. Och så nu är det bara dessa där jäkteskruvarna står igen där inne. På museum. Och det ska nu ut att igen. Så det här det är original treverk? Detta här det är sånt här. Det är rundtömmar. Det är inte saga. Det är ett rätt mörks. Allt det där och det här underklädningar här, det är gammal klädning. Här är nog ett bord så är saga med uppgångssag in på det insta, det gamla sa jag. Så vi kör vad det brukte sist 200, i alla fall 100 år. Det är, ser du på sagen, jag ser det på skuren att det är uppgångssag, så saga. Så det är gammal material, så framme gamla tunnor så det brukte. Typ lite underklädning. Bra svärmaterial. Nu vet jag, hög bara gammal eller gammal skog eller sådär. Karamne. Och detta här, det var sånt som far lagde då i 50 år. Så då var 50 år gammal vin. Och detta här, det var ju uppskriften fick med svågade min uppe i Trondheim, han Knut Hangen där som Marta, hon sykepleierska, gifte. Och fick jag uppskrift med det och så det lagde han och det är det lagat och det var nog rå potet och rosiner och socker och så kanja det var det vet inte, det var väl lite ris och lite sånt förskilda. Det var en sån uppskrift som studenterna hade lagat te på högskolan uppe i Trondheim. Och den här vinen här är alltså nu över 50 år. Han har säkert lagat i mitten av 50-talet. Så jag kan säga att han är runt 60 år. Och det har jag flera flaskor här. Och det ska inte drickas. Det ska bara stå här. Men jag tänkte att jag skulle sätta på etiketter. För att laga några etiketter sätta på. Så ser flaskan här. Varför ska jag inte drickas? Bara, jag skulle att det hjälper att dricka ihop. Där är med tre flaskor igen. Och kassa bakar jag, där är kassa då, men kassa bakar idag, det vet jag så var det inte. Men ellers så... Men det är alltså vin som var lagad. Här var fullt av kött därför. Och nu är det bara sylteglas och... Sådana grejer. Och här är en gamla, med en gammal mälkesil som jag brukar till när jag brygger. Sila ölet. Vet du, det må ju ha kokainlöger, vet du.
Jeg hadde noen sånne gamle, fine flasker, men nå vet jeg noe på øvelen, ikke. Exodet, jeg vet ikke hva det kommer fra. Men jeg har noe fra Russland. Det fikk meg halvår med sånn Jeltsin vodka. Det har jeg stående oppe. Men det var flotte vodka, nå kjenner jeg jo litt annet i her. Det var svære greier, det er fyrskarne talga. Tror du han er fire tøgger, da? Det her har far laget og smidde krokene. Det har far smidde i smiene. Og smidden og alt så hadde med seletøy å gjøre og alle seleringene. Og det, der skulle sveise og brastre ihop, og det brukte det gørt av slipesteinen til å brase ihop med. Her er det gamle navarene, det kalte de nøybørte høl i meierne, på sledene. Så det kalte de for veiende bare. Så her, så det brukte de og snudde rundt dette her. Det er mye styr, gammelt. Og her er gamle tvingene, det er heimelaget. Og så det gamle, så hadde du en tipp-tipp, oldefar. Og han lagde noen høvler. Så gamle lesthøvler. Dette er jo flere hundre år gammelt. Det har jeg gjemt oppi her. De gamle lesthøvlene. Han var kjevhente. Så han slo millioner og rong og veien og sammenleis med lester her. Hvis jeg leste høvlene. Det er sånn vi drev, var svære snikker av disse karlene. Og så har vi ikke vært på de gamle bandeknivene, sånn til de smidde. Bestefaren min satt og smidde oppi landet. Så satt jeg og smidde tynge band. Vi har ikke vært på det. Med gamle høvler. Tviåkehøvler, det var to mann til høvler før de fikk høvlemaskiner. Og det var sånn som dette her. Det er så mange faen jeg skal ta vare på, vet du, at det er jo en sånn gammel lesthøvler. Og her er en sånn som så var to mann høvler, da satt de omskatt på et bord, så drog en der og en der. Så høvler de, det var før de fikk høvlemaskinen. Høvler hele bord. Og det jeg husker best av det, når de lagde likkistene selv. Noen døst du lagde i kistene selv, og da høvlet jeg med sleke. Jeg var med høvlet og var gudstrykt. Det er bare om jeg gjør å legge det i en plass, ikke det blir oppbrent. Og her er en gammel typisk listhøvel også. Så han har alle faren av det. Er jeg kjostar på det? Men det er nå vel fra begynnelsen 1800 år. Ja, i slutten av 1700-ene. Det var svære snikker, så gav han. Men alle faren vår, han smidde de årene selv. Sånn at han slo hinveien. Skjønner du? Ja, han slo... Ja, han brukte ikke den vanlige. Nei, han var avvenstre. Han var så kjevhent, han kunne ikke slå hinveien. Så lagde han pilen de årene selv. Så det var noen vikinger. Nå var det greit seg. Det er flott, altså. Nå har jeg fått med alt, tror jeg. Oi. Det er det, her skal forhøyes, det er en og tørt til. Erika, så er ikke det noe å snakke om avstanden da og nå. Nei. Så det var før i dag. De som reiste bort at det var og ikke kom hjem igjen. Så jeg kjenner å vente, nå er det så mange... Ja, det er vel 3 generasjon nå, på de fleste da. Ja, det er jo langt ute i. Men ja, men er det mange som kommer hjemme og skal se hva de kommer fra? Ja, det er det. Ja, og ser nå bare her, vi hadde 4-menningstreffe på Nordforreit. Og da satt jeg og Elbøk oppe i Høgsetter, det var 90 stykker der ute. Og alle de som har vært etterpå skulle se hva de kommer fra. For få med her, så stamfaren... Ja, stamfaren vår på mannsida. Den kommer fra Leivdalsnett ut på Leftal ute i ytre Nordfjord. Og det har så slik at
Det kom en fra den, det var en sånn plassing helst, en lite småbruk der ute, og han ble gifte med jordjente på Glappestad. Og det var bestefaren til han som kom ut til Rye, som heter Noe Olsen. Og han som garen her heit oppa dette. Så han heter, og det er den direkte mannslina vår, det vi vet nå. Og det går jo tilbake til hva, vet du hva? Og... Ja, nei, dette kommer tilbake til 17... Ja, dette er litt vi skjøter, men det står i ordensboka, dette da. Jeg satt og så på en uke, men jeg skal ikke si akkurat for han som kom ut her. Og, men 1700-tallet var det. Og han kom ut her i, var gift i 1815, eller hva det var, med henne Eli Polstadt derfra, som var her på Nordbruket. Og så var dette bestefaren, så da kommer du tilbake til 1600-tallet. Mellom 1600- og 1700-tallet var dette der, men dette står i bygdeboka. Hvor langt tilbake... Under Glappestad. Ok, men hvor langt tilbake vet du om at det var gasstrid? Folk har bytt her. Ja, nei, det som er skrevet tilbake her, det er 1500 og noen år. Men det er sånn på 1500-tallet. Er det skrevet Kent som bodde der. Og i 1725, da har vi det første store skiftet i utmarka her, og det var i 1725. Og det, men du vet at det finner du etter deg i kirkebøkene lenger tilbake. Og, men å finne ektemakerne og familiene skrevet lenger tilbake enn 1500, det tror jeg er veldig vanskelig. Det er fint å vokse opp på Rye på den måten at vi hadde sjøen, båten, fiske for eksempel. Fantastisk. Jeg husker mange vårmorgener spesielt, altså vi satt i garn altså om kvelden og rodde ut og trakk garn om morgenen i soloppgangen i 6-7-tida, altså våren med grønne lier og blank sjø, og du så bunnen langt utover, og fenomenale sånne opplevelser av nærhet til natur. Og så var jeg opptatt av jakt. Jeg gikk mye på jakt. Rev og forskjellige småvilt. Og det gjorde jeg jo helt ifra jeg var 12 år gammel, tror jeg. Gikk jeg jo på jakt. Og det var skog og mark selvfølgelig, fjell og fjord. Så det var spennende tider det. Så kunne vi ikke bare gå og kjøpe ammunisjon. Jeg lagde jo og lade min egen ammunisjon i kjelleren. Og kjøpte det nødvendige av krutt og hylser og hagl og forskjellig. Og så lagde jeg og banket det ihop selv. Det var interessante ting det jeg holdt på med. Så det var veldig mye fint. Det var på revejakt om våren spesielt. Det var spesielt flott. Det var det i mai måned gjerne da. Innover i urene nede for langhamrene der inne. Det var det mye revehi. Og det var jo premie da for alle de revunger og alt sånt man kunne få fatt i. For det var sånn overproduksjon av rev. Det var jo premiert for det. I tillegg til skinn og slike ting, da, som var høstens på en måte jakt. Så det drev vi mye med i den tid. Ja, hva mer gjorde? Jeg så det stedslivet som jeg sette fantastisk pris på om sommeren. Det å komme opp på støylen og kynn og rødmask og alt dette som hørte stedslivet til, altså. Det var fenomenalt flott opplevelse. Både natur og i forhold til dyr. Og. Så det å vokse opp på en gård på den tid, det var en fenomenal bra start på livet. Og jeg tenker også på det. Vi har vært utrolig heldige som har levet i denne tida her i denne delen av verden. Altså.
För det har aldrig varit antagelig en så våldsam rivande positiv utveckling och både ekonomisk och socialt i vårt samfund som det har varit ifrån 1950-åren framöver. Med möjligheter för skolegång och studier och arbete och ekonomisk växt. Fantastisk. Så det har varit en otrolig välsignelse, må jag säga. Kan inte föreställa mig någon bättre tid i historien att leva på här alltså. Ja, det var lite om det. Nu gick på stöjlarna, då hade var det hade väl äldre söster som också var uppe på. Ja, det var ju det som var något av det hyggliga vid det. Det var ju att alla dessa systrarna i tur och orden mer eller mindre var där på stöjlen. De bodde ju inte där, men de var där ju och gick samman med de upp om kvällarna och särskilt helgarna. Och då övernattade vi också av och till där uppe. Och det var ju speciellt flott alltså. Det var romantisk på många måter. Både i förhåll till folk och dyr och natur. Så stadslivet var en viktig inslag där i vårt liv om sommaren alltså. Det var det. Men ellers så var det också de stora julefestandena, vet du. Det var och all sösken och närfamilje, de som bodde omkring, i alla fall runt omkring, var samlade på Rye då, andra juledag. Och det var många juleträffester och efter kvart som vi var blivit vuxna var det också andra fester knyttet till nyttår och jul. Och. Så det var en rik tid, ja. Hösten hade du alla basaren, inte sant? Vi hade möttes på Haugetun och på ungdomsskolan och på skilliga platser. Sammankomster och mat och spännande tider och ungdomslaget som fungerade och i tider, i alla fall i någon från tid till tid i de åren. Det var inte helt stabilt, men det var en del ungdomsaktivitet. Men för mig blev det ju, eftersom jag kom på realskolan på Sandane, allerede når jeg var 14 år, så ble jo det en viktig tid av min via utvikling. Jeg var 14 år når jeg kom på hybel på Sandane. Og jeg synes jo det var veldig langt unna den gangen. For det fantes jo ikke noen annen måte å komme hjem på enn å sykle. Og det var noe litt sånn. Jeg bodde på hybel, bodde i det huset, det gamle huset til Ramnestad. Bodde med Monheim. Där och där fick jag leie en hybel uppe på en sån ark på det huset som vänder ut mot vägen. Och där var jag första året jag bodde på Sandane. Och det var ett litet speciellt hus. För det när det blev kallt då, så visste det sig att det var inte så enkelt att värma upp där uppe. Det var väldigt dåligt isolerat. Och så var det en vedovn där. Men det var inte helt heldig konstruktion för de pipa syntes så enten gå rätt in eller kanske till och med skrå lite ned, men i alla fall den skrå i alla fall inte upp. Så att det mycket röken kom ut av ovnen in i rummet istället för att gå in i pipa. Så det var ett allvarligt problem med uppvärmning och det var faktiskt så kallt framåt mot jul att vaskvannet var ju frosset där. Om morgonen skulle vaske mig. Det var ett problem. Men det som skedde då, jo det var att Ramnestad som var ungkar och som bodde i första etage i huset i det som var inredat att vara ett köken i första etage, där bodde han själv. Vid sidan av det, i det som skulle ha varit stua där nere, hade han snickarverkstad med maskiner och grejer. Så han lagade forskjelliga möbler och ting då för folk. Men det han då fann som en lösning, jo det var att han flyttade ut av köket in på verkstaden och bodde på verkstaden med samman med material och flis och grejer där inne och så bodde jag på köket.
resten av det året frem til sommeren. Og så deretter så flyttet jeg opp til, bort til Øyna. Nede bort i Øyna i, midt inn på Sandane. Jeg bodde der i andre etasje i det vestlige huset der. I 2 år. Og så bodde jeg 2 år ute med en Austreim overfor Mølla der. Det var 5 år på Sandane? Ja, 5 år på Sandane. Det var i grunn lang tid det. Men det var en viktig tid det, og en veldig hyggelig tid samtidig. Så, en helt annen spørsmål. Hvordan vil du beskrive dine foreldre? Jo, det vil jeg si. Det er noen helt karakteristiske sider ved dem. Hvis du tar mor, så var hun en veldig kjærlighetsfull person. En veldig følsom og kjærlighetsfull person. Og jeg tror nettopp det å komme fra familien på Hjelmeset, som nok var mer, skal vi si, sosialt og utviklet og hadde en bedre, skal vi si, livsstandard. Å komme til Rye, det tror jeg var veldig, veldig hardt for henne. Og jeg tror også at mentaliteten som var på Rye var også vanskeligere og mer tøff for henne. Og jeg tror en del av de omstendighetene kunne bidra til depresjonen hennes i tiden. Sammen med at hun fikk så mange barn og hele tiden var under et sånt stort fysisk stress også, og menneskelig stress. Men hun var en veldig, veldig omsorgsfull og litt kjærlig person. Og med utrolig lite liten utviklet egeninteresse. Hun var en veldig oppoffrende person. Kanskje alt for mye, egentlig. Det var vel på en måte det viktigste karakteristikken jeg kan gi av henne, tror jeg. Når det gjaldt far, så var... Ja, også en ting til. Ja, det kan komme tilbake til for øvrig. Når det gjaldt far, så vil jeg si sånn. Han var han følte sterkt på forpliktelser. Han var veldig opptatt av rettferdighet. Han hadde stor omsorg. Arbeid ble jo et vesentlig uttrykk for det. For å holde familien med det de trengte som det viktigste i livet. Han var en veldig ærlig person. Begge var egentlig i bunnen ganske dypt religiøse. Det betyr ikke at de gikk i kirka hver dag, men de gikk jo i kirka en god del også. Men jeg er ikke så sikker på at det på en måte var det viktigste. Det var en slags underliggende religiøsitet. Som mer kom frem i holdninger. Det betyr ikke at temperamentet ikke var problematisk. For eksempel når far hadde betydelig temperament og kunne være både sint og oppfarende. Og hadde mye slike ting i seg. Det er jo ting som han har også fått fra sine foreldre igjen. Det har jo gått i arv i Rye-slekta. Temperamentsproblemer eller temperamentsvansker. Og det har vi alle en del av, altså. Jeg også har en del av dette. Det er nok, har nok røttet tilbake i mange, mange, mange generasjoner. Men denne underliggende fornemmelsen av en sånn religiøs livsholdning, den tror jeg er en vesentlig side ved dem. Altså, de var veldig bevisste på et vis, altså. Og jeg husker godt i min oppvekst, så var det vanlig at om kvelden, at mor leste fra en eller annen sånn andagsbok, og at vi sang om kvelden, for eksempel. Og mor sang mye. Hun var glad i å synge.
Og men far sang ikke noe særlig, og han kunne ha dårlig stemme til det også. Men han nynnet noe liksom med å være med på sin måte. Så på den måten så er vi sett de to på en måte utfylte nok hverandre på mange vis, altså. Og særlig på deres gamle dager, så tror jeg det var veldig tydelig. Når liksom stresset rundt på en måte hadde lagt seg litt, så var det, kom det mer frem, altså. Men det var jo særlig, jeg husker bare historier sånn i forbindelse med Anfinn, han var jo en litt spesiell person. Men han var jo også samtidig en person som var interessert i å gjøre ting. Det var ikke alle som var av de som var på et sommerbesøk. Men han var jo interessert i det, og blant annet med fiske. Og da skulle alltid noen ro. Og nå kom nå jeg til roinga litt senere enn de andre da. Så de andre hadde nok gjort sine erfaringer før meg også. Men i alle fall, jeg husker godt det, at vi fikk jo så mye kjeft at han satte fast i bunnen, vet du, ikke sant? Og han, for det, han skulle jo dørge da, etter torsk og lyr og sånn. Han gikk jo fast i bunnen. Og da var han jo hakkende galt. Kan du ikke ro din tøske, vet du? Og nå gikk det fast i vatten igjen, altså. Hvis han fikk noe, anglene inn i fingrene, og da ble det enda verre. Så det var nok så problematisk tidligere når vi skulle ta fiske med han. Det var en liten sånn episode, ja. Det er mange sånne episoder egentlig, rundt akkurat de tingene der. Og for eksempel når hesjene, det har du sikkert hørt dem før. Han var med og skulle hesje, sette opp hesje, vet du. Og det var jo hesjestaur, ikke sant, og så legge på streng. Og den strengen brukte man jo fra år til år, og jo sula opp på sånne suler da. Så skulle jo jeg gå med strengen da, så skulle han gå etter og sette fast på staurene, det som høyet skulle ligge på, den strengen. Men du vet at disse strengene, de hadde jo gått av og var kjøtt mange ganger. Så han da drog fingrene langs med og skulle sette det fast, så fikk han jo stadig rift inn i fingrene av disse her kjøttendene på strengen. Så han skar seg og stakk seg, og da var han hakkende gal. Og da var det alltid vi som fikk skylda for det her, at ikke vi ikke kunne ha strengen skikkelig, og så han ikke stakk seg hele tiden. Det var mange sånne episoder. Men han var jo samtidig interessert i å være med på ting, han, altså, så det var jo en positiv side ved det. Men de bygde huset sin nede i Gjælo, fikk de et stort stykke gårde. Og de hadde kjøkken oppe på Gondja der, og så hadde de den eneste salen til støve og så hadde de søverom på siden der. Og vi lå nå på hingen da. Så det var fullt. Og så kokte de ned på kjøkkenet. Jeg hadde en stor svart konfyr da, dette da, det var i 20 år da. Og hadde en stor svart konfyr, og da kokte de maten. Jeg hadde ikke noe elektrisitet eller noen ting. Jeg hadde ikke vatten ingen gang. Jeg husker godt når vi fikk inn vatten, hva grommet det var. Hvor tid var det? Og det var i 20 år da. I 28, ja, for jeg hadde fått vatten og vi hadde litt av bryllupet. Då hade vi fått vatten på kyrkorna. Och det var sånn att Mattias, han började att laga, de har brukt tre kubbar till börtehöll. Ja. Och det var sprängglasrör. Ja. Det var nedlagt, det var fyrsta rör. Ja, fyrsta rör som var nedlagt i vatten. Ja. Det var han med börte. Börte i tre. Så la den inn for elva? Ja, la den inn. Ja. For det er en stor bekk. Ja. Så det var det? Var, ja, det var det første. Og det var i? Det var i 28 eller noe sånt. Da omkring. Ja, det var det. For jeg var konfirmert. Det husker han faktisk jeg også. Ja, du. Ja. Ja. Jeg var konfirmert i 30. Og da hadde vi i hvert fall vatten. Og det var det året det var å ta bryllup. Og jeg husker han først slaktet en stor kalv ut på ladingen, gikk ut på ladingen. Og så var det hun Sofia på fløta som var køkke. Og så var det
var det han Engelstad som var tjuvmästare, hängde på Kleivdammar sett Engelstad. Mattias, ja. Och Mattias. Det var förarnas Martin. Ja, ja. Han var tjuvmästare. Och så kom de, fälte, alltid där fälte kom bror Afta. Och så låg de runt om på hela gara. Och vi låg på flatsen. Och vi, alla vi unga, vi låg på flatsen in i på ett skråvärse, alltihop. Skrårum. Ja. Och moran far också. Ja. För att de yngre bären hade deras överrum till bror Väl som Jenny och en Klas hade instesalen. Ja, nettopp. Ja, då var, gick allt folk upp och skulle ha sig dram, bror och dram och styr. Det var så i den dag. Och så kom det alla till frukosten. Så hade jag ridda ut ur stöv och allt så där var. Och satt i en långbord och bänke. Och vi hade inte så mycket vatten. Nej, men han tyckte inte så var i alla fall. Men det var samma stövande som idag? Ja, det säger idag. Okej. Och så åt alla till frukoste. Grannan och allt kom till frukoste. Och så skulle jag gå till kyrka och massa folk som gick. Måste ja, vi måste supplera lite grann idag, ja. För att de som kom till bryllups då, de hade bröra curry, sådana stora curry, ja. Fylla av maten. Ja, det var löfs och smör och... Ja, i alla fall grannarna. Ja, grannarna. Det var grannarna det. Det var grannarna. Ja, och sen roset och körje, det vet. Hon ja. Sitter där. Ja, stora bryllupskörje. Ja. Kallt det bryllupskörje. Ja. Så alla hade sina bidrag ja. Till, ja. Ja. Till bryllup. Och då hade de en skål med smör som var fint runda och på. Alldeles full med smör så en liten kula på. Och så hade de löfs och... Gumbo. Gumbo och stora kakor. Ja, när den är sån fina kakor. Näsa kakor. Sån stora kakor, sån. Ja. Det var väl det som var? Ja, var väl det som var. Ja, jag tyckte det var en kanna. Ja, till bröd också. Ja då, så får vi till kyrka alltihop. Och han huxade gött att han far han kör ingen och Berent för dig. Hon gör krone. Kyrkärre. Och så var det Binjas Hans som körde in Jenny eller Lars, som Jenny hade slur. Och så var det massor av kärka och hästar. Och så var det mycket hästar. Grannarna hade hästar. Så det körde kyrkärre, det äldste. Och vi unga måste gå. Och ja, det är unga, både unga och de unga måste gå. Helt nytt kyrkärre. Men det var väg, brukbar väg för hästar? Ja, nej, det var bara en väg rätt upp backen. Var rätt upp? Nya vägen måste gå med. Ja. Det var den vägen, ja. Ja, den gick upp med den stora björken på bönen där som massan jag gick. Massbjörken står där den dag idag. Ja. Där gick vägen rätt upp. Ja, vägen var kommit från hans kärnmobil. Och hans kärnmobil, ja, det var han. Då var han kommit, ja, han var nettopp kommit, ja. Säkert. Men det var runt 8... Det var i 30. Det var i 30. Ja, i 30. Ja, han måste ha kommit. Och det var bröllopet till? När Inger och när Jenny. Sistrarnas far. Ja, och Jenny var lärare ute i Deknepölja ute. Och det var två samtidigt? Ja, de har dubbelbrygga. Ja, det var dubbel. Så jag ska leta och bilda kvar det här i gamla album. Och så när jag kom hem igen, när jag var färdig med kyrkingen så var jag på samma måte upp igen. Och så då stod middagen färdig, sos och kött och december och styr. Så jag åt alla till middag. Hur många var det till? Nej, jag vet inte. Oh, det var mycket fält. Det var mycket fält. Åt i bägge stövar, stor långbord. Alla på ry och alla på förläge. Ja. Men det var släkta. Vanlig, nej, på förläge var det där. På förläge var bara to. Ja, det var bara to. Ja, to tar kvar på förläge. Men alla på ry. Och så hade släkta. Det var barn och långt ut. Sysselbänjas far. Och deras sysselbän som gifte sig då. På Glappestad och... Oh, ja. Men det var väl sånt. Och så alldeles att det kom så massor utav, kom så fullt där. Full motorbåt utifrån Malöj. Med folk. Tre dagar till dess? Ja, nej, to. To. Det var to. Ja. To dagar. Och det var sånt när det senare också. Ja. Så var det lite på samma måte. Ja. Ja, det var det. Så med Modis och mor... Hon kommer från Hjälmesäte. Kan säga lite om hon hinna bakgrunden? Hon var systras Edvin. Och där var... Det var i alla fall 6 eller 7 syskon där jag. Minst. Ja, Edvin och Sigurd.
Og så, ja, så var det en... Edvin var eldst, og så var vel hun Agnes moster. Ja, Agnes moster var eldst av alle. Hun var vel eldst av alle. Ja, da. Ja, og så var det Edvin. Ja, så var det Sigurd. Og så var det Anna moster, hun som var gift inn i Sogn. Ingen har hun hørt gjetet. Det er fire. Hun var gift med en handelsmann inn i Sogn. Og så var det hun, Lisa moster. Hun var gift med en vi har tilbake. De bodde i Bergen. Han var på likningskontoret, eller hva det var. Så var det Oddny? Nei, var hun i Astrid. Astrid først, ja. Og hun lærte seg til barnepleierske, og hun hamnet bort i Sverige til slutt. Ja, barnepleierske der borte. Og så var det Oddny moster. Ja, Bella moster. Hun var vel eldre. Ja, hun var eldre først. Hun var eldre eller de to. Hun bodde inn på Sandå. Hun ble gift med en skredder fra Breil. Så hun bodde inn på Sandå her. Og så hun Oddny, hun Bella moster som vi sa, hun sydde til folk. Hun var sydame. Og Oddny, hun var yngst, og hun lærte seg til frisørdame. Men hun døde i 34. Hun hadde sånn hjerteproblem. Og hun døde samme dagen så en halvår vår var født. Det var i 34? Det var i 34. Og da gikk jeg på folkeskole. Og da var jeg 18 år. Så det er 18 år forskjell på dere? Ja, da var jeg halvår født. Det var altså yngste siste. Mykje prating, så er det et glass vatten. Takk skal du ha. Ja. Og Agnes moster, hun var på Svalbard. Hun var den eldste på Hjelmeset, hun var på Svalbard i mange år. Det var ikke det. Køkken var eller noe sånt. Hun tente med sysselmannen der oppe. Ja, det gjorde hun, ja. Ja. Tente med sysselmannen, og så følte hun deg. Hun følte den tilbake. Ja, tilbake til Kongsberg. Ja, det gjorde hun. Og tente med deg da i mange år. Så hun kom hjemme igjen. Så, hvor mange var det da? Det var altså... Nei, hvor mange ble det? Ja. Jeg vet ikke helt sikker på det. Ja, så hadde de en gud, tror jeg. Ja, Hans. Hans, ja. Men han var vaksen. Han var rundt 20 år. Åja, han var det. Han hadde mor, yngste broren av mor. Han døde, var rundt 20 år. Mm. Det var tre gutter. Hva foreldre henne heter nå? Jeg heter Ingeborg og Ola Hjelmeseter. Og hun er Ingeborg, eller bestemora vår da, og moren av mor. Hun var inne fra Faleide. Fra Sætring. Innenfor Hopland i Vidar. Innenfor Blakset. Ja. Overfor Blakset. Ja, eller innover. Sætre, ja, vet du. Hun heter Ingeborg. Ja. Så noe liksom, hvor tid var det liksom noe begynte å arbeide på garen og hjelpe til med saken? Det var helt alltid for det første. Det var så snart så vi var gode til å gjøre noe det. Ja. Måtte vi være med ut i fjøset og... Ja, husker jeg spesielt at jeg var med, var ute og plukket, det var ungdoms sitt arbeid, var å plukke lauris. Ja. Og det var sånn kjære som jeg lagde om høstene, til sauer og gassauene, og så de hadde et ut av både lauer og børtjen og alt, så måtte vi ungdoms gå ut inn til sauer og på inn i sauerfjøsen og plukke opp alt det riset som var igjen. Og det bar vi frem i kjelleren, for det skulle mor ha under helgen når hun lagde potetekake. Brukte litt fyr med. Ja, brukte fyr med. Til å fyr med? Ja. Legg under helgen og lag dem på tittgang. Men det lagde du med kvart. Gjør en helge. Ja. I kjellere. Men det var det som... Det var liksom det første jeg hukset, liksom, ja. Var med. Men så ellers måtte hun jo være med i fjøs, så måtte hun lære seg om hjelke og alt sånt. Ja. Hvor tid begynner dere? Altså, hvor gammel var han? Ja, men jeg vet ikke. Det var med. 6-7 år må hjelpe. Ja. 5-6 år måtte vi være med. Det var ikke spørsmål om det. Ja, ja. Det var det. Det var arbeidsfordelen. Det var så skjedd. Men noen foreldre og dere så... Måtte vi være med. Måtte vi være med foreldre, vi har hjelpet til. Og den far, han var efter så dårlig i ryggen. Ja, han lå til ryggen, så han gikk med jernkorsett. Han betendte seg ryggen i mange år. Ja, han lå med jernkorsettet.
Ingår. Det var tidlig år. Det var 8-10 år eller något sånt. Ja, det var 30 år. Begynte 30 år. För att etter at jeg hadde gått folkeskolen, så måtte jeg nok selv hjemme. Det var i slutten av 20 år, og så begynnelsen av 30 år. Og jeg kan nesten ikke huske at Line og Bjørg var hjemme. Nei. Han er på ferien. For de reiste vekk etter hvert, så de ble voksne. Ja, jeg reiste ned på folkeskolen, og begynte der, og gikk på folkeskolen. Det var i 34-35. Og da kostet det 1 krone dag å bo der og ha full kost. Og så om sommeren, da tente jeg meg kvåle med prester. Var der om sommeren. Og de var på ferie, styrde huset hjemme der og alt slag. Og så om høsten, så begynte jeg ut på folkeskolen og var på kjøkkenet. Det var 4 jenter, det var 100 elever. Og vi var oppe klokken 6 om morgenen og arbeidet til 9 om kvelden. Og vi bakte brød til. Vi hadde hver sin vek å bake brød, bakte brød hele veka, til alt dette følelsen. Og så kokte vi, og så hadde vi lærerinne der, frøken Hagen, hun var noen slags sjef. Men ellers måtte vi lage mat og styr. Vaske klær til gutter måtte vi gjøre, kokte vi i store ferie og en gryte. Og vaske skolesalene og alt, og her hadde vi bare gamle bygge, og det var 100 elever. Og da hadde vi 1 krone dag i lønn. Ja. Vi hadde 30 kroner måned. Så du reiste hjemme fra tidlig da? Ja. Altså du var 16, så du, altså, du var 1916 til 34. Så du var 18? Jeg var 18 år, da jeg begynte på folkeskolen. Og siden var du kjent ikke om det? Ja, og siden så reiste jeg året etterpå, den sommeren. Da reiste jeg til Ålesund, merkelig nok. Og jeg var på et guttehjem og lagde mat og styrde på der oppe. Det var 20 gutter fra 2 til 18 år. Og da var jeg over et år, 18 år. Og så var det da unge Lisa død, vet du. Ja, ja. Hun død, da kona i Nils var dårlig. Så reiste jeg opp Ellingsøyene, ligget til Målesundet. Så var jeg der oppe et år med de små gutter. Og da, han, Noralf Ryhorn, han hadde gjetet. Han var 4 år. Og så var det en som heter Nils Kristoffer, han er nå død nå. Han var 6. Så du snakket om at du begynte å hjelpe til sånn i 5-6 år sånn da. Men hva som skjedde så etter det, liksom, hva som du vokste opp, hva slags ansvar hadde man der? Ja. Vask opp, hjelpe til med alt mulig, vask i gulv. Og så lå på knene og skurte gulv. Det var visst hver lørdag, ja, da var vi to stykker skulle skure gulvet, ja. Og da hadde vi en sekke som vi stod på knene på. Ja. Og så skurte vi, vaska. Vaska, ja. Skurte. Så du skurte gulvet hver lørdag? Hver lørdag, ja. Hver eneste lørdag. Ja. Og ellers så sopa vi. Ja. Alt en sånn koste som vi sopte ikke. Sopte. Den til støvsuging. Ja, den til akkurat. Det var til støvsugere den gangen. Det stemmer det. Og det var liksom det alminnelige gjæremål som var i heima den hver tid. Måtte vi hjelpe det med. Og som sommeren, det husker jeg spesielt godt, at det da, når de reiste bare ut på bønnen etter hadde kvilt middag, og mor var inne og hjelpte til. Da var jeg jo eftest inne med mor og kokte middag. Ja. Vi måtte være ute og visste at... Måtte være med hesje. Vi var med hesje. Og så hadde det noen små unger å passe. Halvor var en liten, vet du. Så måtte vi vegge hånda, og det var en straff. Sitte og vegge på hånda. Ja. Ja. Vet du hva? Vært hvis vi leier, vet du, å passe hånda. Ja. Og så var vi inne da og stekte svelet til kaffe. Det var hjemme der nesten hver dag. Og det var så godt å få være inne. Ja, for at vi slapp å være ute da, det var godt. Ja. Så hva som var typisk arbeidsdag, hva liksom begynte, og hva liksom, når slutter man på dagen og sånt? Det var mye før, det var noe, det kunne være litt forskjellig. Altid, hva som skulle gjøres det. Hvis du skulle ta tørre for eksempel, så kunne det bli både 10 og 11 frivarsverget.
Ja. Hvis de måtte ta tørre. Ja, det er sant. Og, så måtte jeg begynne å gå på steilen, da var jeg 12 år. Og det var 28. Og det var altså nok det gode, kunne lage til Spanien og gå på steilen, slippe og ut og begynne å ta tørre. Ja, for det var efter sånn kveldene. Ja. Ja. Og da var jeg i børtre. Hadde børtre i storspann på hver side. Gikk opp rett til batsen, jeg litt av steiner i hånd, så gikk jeg godt der. Hadde de det? Hadde de godt bratt batsen? Ja, ja, den har vi godt. Da var det veien. Ja, den var bratt oppover. Å, men du, hvor kjekt det var å gå på steiner. Ja. Vi kom opp et Arne Kvin og så opp på selet. Og du var så kjekt. At. Og da bodde, da var der, det var vårt sel. Og så bodde de der både Arne og massene. Eier fra hver. Så bodde jeg fast? Ja, så bodde jeg. Ja, så låg der. Oppå Liljen. Oppå Liljen heter det. Ja. Ja, du vet noe av det. Har du hørt om den? Ja. Du har hørt av det? Ja, da. Ja, og disse to, de ligger i en seng. Disse to, ordner jeg massene. De har de sengen var kort opp. Det var der de ligger, men vi så åtte sæl, jeg fikk av seng alene. Ja. Det var fordelen. Men det var altså så kjekt. Og så stod vi opp i, var ni 60, vet jeg. Då stod vi upp och så var det kvärsin dag och koka kaffe, lägga jämna och koka kaffe. Och vi frukostade för vi gick i fjösen och mjölk och vi hade kyngen under vi. I källare där, vet du, de steinfjöse. Så är det på. Och så hörde vi på kyngen stund efter välvärre om nätten. Mätt och god. Och så såg vi, och så när vi kom upp där om kvällen så såg vi efter att kyngen kom ner från Klepp. Kom de spaserande att ägna till hit med bjälgestyr, dyk och käft det var. Ja, så kom, det kom alltid, det var många som måste gå och hämta det. Ja, det var många som måste hämta, men inte bara ställa. Det var sjeldo, jag var inom dimma, inne i en dimma, en enaste gång. Jag höll till mig på ställning, jag gick nu på ställning. Jag gick nu på ställning tills att jag reste nu på folkhögskolan. Det var den äldste, inne var inte vuxen. Ja, Björbjörn ville gå på steilen. Ja, kom Björn. Björbjörn ville gå. Och så var det Nelly. Ja. Och jag fick släppa till liten grande, men det var inte mycket. Var det mycket du fick gå på steilen? Nej, det var inte mycket jag fick gå på steilen. För Nelly hon var hemma. Ja, Nelly var så mycket hemma. Hon var så mycket hemma, men det hände. Men så tänkte jag upp i York på förleje en sommar. Och då bodde jag, både jag och Nelly på Liljen då. Ja. För de hade inte säl. Nej, men då hade hon byggt säl. Ja, då hade de byggt. Både ordnade en massa. Ja. Då har de byggt säl för sig själv. Ja, så har de sina egna sängar. Ja. Men tillbaka till lite det med matstyret, för det må ha varit ett våldsamt upplägg med så mycket, så många på gården och besök och allt sammen. Kläs var det, många måltid var det på dagen? Ja, vi hade frukost och middag och kaffe. Det var frukost, middag klockan 12 och så var det kvilemiddag. En timme. Ja. Och så var det, det var inte alltid vi hade ettermiddagskaffe. Men det hände nog efter vi hade ettermiddagskaffe, ja. Och så var det nons, klockan 5. Ja. 4:50, ja, då var det nons. Och då var det skev och smör och pålägg och... Och svel och potetkake. Svel och potetkake. Tvärkvart, eller vaffelkake. Ja, men vi hade inte så mycket pålägg, det var sylte. Ja, vi sylte och så kokte vi brin. Ja. Och sur gröte. Ja. Sur gröte ta saup. Och det var väldigt gött. För kinja. Ja. För det att vi åt bara gött smör. För han far mente det att när vi åt gött smör så behövde vi inte mycket pålägg. Så det han säljde inte. De flesta där säljde mjölk åt margarin. Men det gjorde inte vi. Ja, men de som lagde smör hemma, de säljde smöret. Ja, vi säljde lite smör, ja. Det gjorde vi. Jag gjorde det. Men ellers så åt vi bara smör. Ja, vi åt bara gött smör. Ja. Nej, det är helt tiden. Men inte något särskilt pålägg. Nej. Och inte något särskilt sucker. Så det är säkert det som gör att de blir så gamla. För det är att, ja men det är sant. Ja. För om Björk, hon hade visst varit lite låg om att lita. Ja, var det. Vi snackade om det, att hon hade, ja. Så när, om kvällen, när vi hade alltid grötet till kvälls. Beständigt. Som byggröte, mörke. Som svarte gröte, som jag sa. Och då fick hon Björk, hon fick sucker på gröten för hon skulle äta. Men vi fick inte. Vi hinner fick inte. Nej. Vi så åt lite väl. Och så kokte det gröte en kväll, ja. En stor panje.
eller gryta då. Och så hinkvällen så heter det upp att den gröten hade uppe i beta, uppe i surmjölk. Och den vi kallar kör. Och det var så gött. Mm. Heter i surmjölk. Det var kör. Det var det vi kallar kör, ja. Ja. Ja, det var surna mjölk. Ja, det var annan kvar dag. Ja. Och så hade vi nu stekt fläsk och ättersupa och ja, speciellt lite sånt. Och så fick vi kompar och fisk utifrån havet av och till. Ja. Och ja, vi fick tynje med salta bröstmjö. Ja. Nedsalta bröstmjö i tynje sådana, så tre tynje. Ja. Så då vattnade ut fisken och. Ja. Ja. Och så fick vi sådana kagga med silt, spetssilt. Ja. Så blev det bytta mot andra varorna, eller? Ja, ja, jag bytte med sälj potet för exempel. Ja, potet och kålrot. Och vi hade alltid så mycket kålrot. För han far, han var ökologisk jordbrukare. Han. Jag må fortälla när Simon hopade. Ja, det var han, en gammal lektor. Ja, han var syskelbarn av mor. Ja. Han var ingen från Hya. Mor och Hass, hon var från Hjälmesäte. Och det var släkterna, ja. Karolina Aske, ingen vet, känner du det? Ja. Så sant? Mora till kollen eller sådär. Ja, jag har hört namn, men jag är ju... Ja, du ska nu lägga på honom. Karolina Aske, huxar du? Det är inte länge sedan hon dör. Det är inte länge sedan det. Ja, och han hade varit lektor uppe i Väldinge länge, men så var han så nervös och... Så han psykisk plage, så han slutade tillägg och så bodde in på Berga, men Ola på Berga, flyttade ni där. Där så hade ja, expeditionen. Där så hade expeditionen. Det är kvitt hyggning på Imme. Ja, på Berga, efter med kyrkan. Och så vet du, han var släktaren av mor. Och så började han gå som visade upp till Rio. Han gick nog många platser. Och han hade varit i Tyskland och lärt ekologisk lantbruk. Ja. Så de drev med, köpte inte kunstgödsel. Den åken tänk. De drev med, jag kikade hur god det var, han lagde till styr och väsen. Det var nog hästemök. Hästemök och styr. Och försäljade så urter och sånt styr som så blandade ihop. Ja, hade på hade uppe vid marka. Och hade uppe i stora kar, så stora gärna. Ja. Och det var ni brukade gödsel. Gödsel, ja. Ja. På frukt, på potater, på frukt. Ja. Kohlrabi hade vi så mycket. Och kohlrabi hade vi väldigt mycket. Och det var alltså helt förfärdligt. Först måste vi nu tynge dig. Ja. Då gick vi på knäna, stor och tynte. Och så måste vi renske flera gånger, i alla fall en par gånger minst för sommaren. Och så, när hösten kom, så kom hösten efter, vintern kom efter tidigare på rö. För detta ligger under solen. Solen täcker så gött då, nu på marken vet du, i Kinmar över. Och då var det efter det att kålen var fast i frösen. Och då måste vi stå och spänna i lösen med tre skorna. För vi hade tre skor. Och mycket tre skor vi gick i. Ja. Ja, och så hade vi myspotet. Och myspotet, ja. Ja, det hade vi. Och det högsta första gången vi fick potetupptakare. Det var i begynnelsen av 30 år. Han far och så, han Einar Rio, så var han nästan för leje väl. Ja, det var när han sa Primus motor. Ja, han för det. Ja, men jag köpte det ihop. Ja. Så det var kvärs in en dag. Och ta potete. Och det var flott. Släpp att stå med gräs. Så det var egentligen, är det miss Kjölberga? Var Kjölberga? Om vi var, ja. Det var vi. Och en ting vi må fortälla om. Det var när vi var så stora att vi... Gång inte någon. Ja, vi var nog, jag var väl i konfirmationsålder. Vi gick på fest, för exempel på Jonsdagkafta, så idag. Nej, det var senare. Ja. Det var bär och björn och mol och vi har två stora morellbärträ över i huset. Huskar du det? Ja. Huskar du Ole Bentti? Den stora morellbärträna. Ja, det är så stod med om hus och fjösen, ja. Nej, ja, det är också. Det var tesebär. Ja, men du, kanske du huskar det så. Var ett på kvar sida av huset liksom. Stora, sådana röda stora bär. Vad sån stora bär? Över i huset, uppe på den här muren. Längre upp i haja kan jag säga. Att det med stabare stod ett. Ja, med stabare. Ja, så stod ett nere i ständerna i huset. Ja. Och det var väldigt stora trä kan du veta. Och så gick mot trastinje här, men så löst på dessa bärar. Så vi måste gå där och jaga trastinje. För att vi skulle nyta dessa bärar.
Mörling. Och huskar vi kom igen när hade vi varit på dans nere på nede i parken. Parken. Ja. Bjarnes marsch här. Så gick och mor där och jagade på trastinne. Och då måste vi avläsa hinne och gå och jaga så trastinne för solen var kommit ut på glitterrädd, ja, trastinne var galen uppe i träna kan du veta. Mm. Och vi klev och klättrade i dessa träna kuskar gött och det huskar 16 Kristoffer och att vi, det var en stor gren som gick ifrån det träna instinne på för hjörna huset, hon gick på taket på huset och där bor på taket, de monade så fort kan du veta och vi balanserade då på den grenen han ville ute men det gjorde och när du först ja, kom till världen och hade tre sösken kläst var du budde där, har du samma eller samma sovrum eller har förskilja. Nej, vi vart nu vuxen så man kanske tog jenter kanske på ett rum, jag tog och tog på kvart rum. Men vi bodde nu hemma, hade så stort hus och många skrårum och var inte alla rum så stora. Måste nu vara i alla fall två. Hur länge vi hade kvar sin säng, hade inte kvar sin säng till begynne med. Det var länge för vi fick det. Det måste komma så mycket överens så kunde ligga i säng. Jag var inte någon som tänkte på någon gång, ja. Eller var så alldeles då. Helt säkert. Så det var en pute på hva sida? Ja, hver sin pute det så var vi fornøyde. Det var ikke noen som forlangte noe mer. För vi blev vuxna, då var den lite annorlunda. Heldigvis. Var det en dyna som bägge lag och drog? Ja, ja, naturligtvis. Det var inte mer lej på kvar. Tacket in hade dyna på. En hel dyna på kvar, skickade dyna på kvar säng. Jag hade inte ledat lite mer, så visade vi åtta syskon. Och så föräldrarna, och så bästa föräldrarna. Så det blev många sängar det. Det var så då vi växte upp. Hva var sengene laget av den gang? Var det... Nei, det var ikke tre fjøler. Men du tenkte på madrasser? Så, det... Madrassen, det var halm det. Vi dyrket noe køn. Og det ble halm i truska om høsten, så var det en halm. Og den lå tørret i lærden, og den var det. Jeg hadde i sengene. Jeg hadde nye halm. Så hvem var det, hvem var det du møtte Bernhard? Nei, det var vel det på Haugtuna. Vet du, vi er noe sambygd inne så. Han var härifrån och jag var för att rya sig. Det var inte så vanskeligt att träffa fest. Och det var det med och Lina, hon mötte ju Sverige. Han har bodde i området här. Ja, han bodde under på Vereje. Och Björg och en så var in på, det var inte för hon. Och en så var på Sande och så hade han Rävgåre. Stor rävgård och ringe. Så var det ifrån. Ja då, vad såg du då? Nej, nu blir det alltså bje. Okej. Nu har jag mig helde. Gud bevar mig kanske. Ja, det var du må nog. Du köpte underhållning lång världens tid med allt styrar och fått det. Så har hon Tove lust att fortälla en rövarhistorie, säger hon. Åh, vad spännande det blir. Varsågod Tove. Jag har aldrig snackat så för det. Jag har så min stämme så jag klarar mig. Ja. Det går bra. Ja, men du ser jag kommer att beväga mig en del, ja. Åh, det är fint här som du kommer. Og Ole Bent, jeg blir så forstyrret av deg. Men i hvert fall, for de som ikke vet det, så er jeg inngiftet i Ryfamilien med den yngste sønnen i familien. Vi ble kjent langt utenfor dette distriktet her, og det falt seg noe slik at Henning skulle reise hjem på juleferie, og han ville ikke reise hjem på juleferie uten at jeg ble med. Også jeg, min første besøk på Sandane og Vereide og på Rye, det var altså i jula i 57, tror jeg det var. Og vi kunne ikke komme hit uten at jeg var vi var forlovet. Så jeg sier alltid, jeg burde ikke gifte meg, men jeg måtte forlove meg.
så falt det seg slik at det var julefest på Haugetun. Hørte du ikke? Ja. Og jeg skulle nå være med dit, og jeg må si jeg følte meg altså så genert og visste ikke helt hvordan jeg skulle te meg. Når alle sammen satt rundt i salen der, og jeg følte meg beglodd fra alle kanter. Men vi satt ned i kjelleren, og så hørte jeg oppe det sang. Dunk, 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 dunk. Og så jeg, hva var dette? Jo, de gikk rundt juletreet der oppe. Og det var når Ragnar sa at det gikk mange rundinger rundt juletreet at jeg kom på denne historien. Så ble det vår tur til å gå rundt juletreet. Og jeg husker ikke hvilken ring vi gikk. Men jeg hadde Henning nyforlova og forelska bak, og jeg hadde to små gutter foran. Og der gikk vi, frem og tilbake, eller rundt juletreet, og Henning klemte meg i handa, og jeg følte meg så varm og trygg, for det var noen som tok hånd om meg. Og han klemte igjen og igjen, og jeg klemte tilbake og følte at selvtilliten steg. Så klemte den igjen, og så jeg på en bestrålende smil og sa, gå i takt da vel, for faen! Takk for meg! Det var min første jul på! Det.